Snorre og kongesagaene. Presenter Snorre og ta utgangspunkt i noen av tekstene fra Heimskringla. Pek på typiske trekk i disse tekstene. Snorre Sturlason ble født på Island. Han var en islandsk høvding, sagaforfatter og en skald. Snorre Sturlason var mest kjent for Heimskringla, som inneholder mange forskjellige kongesager. Av alle disse kongesagene har historien om Olav den hellige fått størst plass. Vi skal nå forsøke å peke på typiske sjangertrekk i tekster fra Heimskringla, som er skrevet av Snorre Sturlason. Heimskringla var også kalt Norges kongesager, som er sett sammen av mange ulike kongesager, og forteller historien før Harald Hårfagre til Magnus Erlingsson. Det vil si fra slutten av 800-tallet til slutten av 1170-året. Sagaene i Heimskringla er skrevet i det en stil som ofte ble kalt sagastilen. Jeg skal nevne noen kjennetegn og vise det ulike døme i tekst. Vi har valgt ulike tekster fra sagaen om Olav Tryggvason. Hovedpersonene i kongesagene ble ofte fremstilte som helter med sterke karaktertrekk som visdom, mot, måtehold, klokskap. Personskildringer av Olav Tryggvason forteller om en mann med sterke personlige trekk. Døme på dette er kong Olav var i alle måter den største idrettsmannen i Norge av alle de det går segner om. Han var sterkere og snøggere enn alle andre. Her skjer mannsidealet i vikingtida tydelig frem, som kan jamføres med mannsidealer i den greske antikken. Setningsbyggingen i sagaspråket er dominert av korte setninger, og derfor er det lett å lese. Synsvinkelen i kongesagene er refererende, det vil si at fortelleren står utenfor handlinga og skildrer personene fra utsida. Leseren blir ikke fortalt hva personene tenker eller kjenner. Det må han tenke seg til gjennom handling og replikker i teksten. Replikkene i kongesagene er viktige for å få fram mot og styrke hos hovedpersonene. Innslag av ironi er ofte brukt for å få fram forakt for veiskap. Et godt dømme på dette er da Tormod Kolbrunaskald ble såret og døde under slaget på Stiklestad. Han drog en pil ut av kroppen med deler av hjertet på og sa før han døde: «Godt har kongen født oss. Ennå er jeg feit om hjerterøttene.» Underdrivelse ble ofte brukt som virkemiddel i dramatiske fortellinger om krig og død. Tortur og drap blir fortalt om i korte setninger på en kort og kjølig måte. Døme: «Siden let han kong Olav leie ham bort og halshugge ham.» Frå såga om Håkon Jarl og Kark. Døme 2: «Da krøyp ormen ned i munnen på Raud. Der lev ormen livet sitt.» Frå såga om Raud på Godøy. Med dette har jeg forsøkt å peke på typiske sjangertrekk i kongesagene. Linus delte til slutt.